Ja, det noen innvendinger mot dagsorden? Fint, da erklærer mamma familierådsmøte for åpnet. Bang! Det gøy. Sak 1. Gjenvalg av formann. Ja! Da mamma gjenvalgt med formannens dobbeltstemme. Åh, da må vi ha litt applaus. Yes! Kan du slippe å trekke? Åh, jeg elsker demokratiet på sånn. Jeg synes det så herlig. Sak 2. Mamma har ordet. Påsan her. Nei, det kan jeg påsan. Påsan her har bedt om øking av lommepenger. Jeg vet ikke, påsan, har du noe å si i sakens anledning? Nei, jeg synes jeg har fått for lite. Mamma har ordet. Takk, søte påsan, for at du kommer med på en så grei og ordentlig måte. Men du kan kanskje se her. Her har vi et lite problem. Her er mammas penger. Og her er påsans ukelønn inni mammas penger på en måte. Og hvis du får mer ukelønn, hva tror du skjer da? Hva da? Det blir mindre penger til mamma påsan. Hvis vi ikke... Nei, ikke spille vriotter nå igjen da. Mamma har ett kort igjen. Ett kort. Det gir til spar. Fy fyll. Fy fyll en påse. Og mamma som har jukset sånn. De så det på meg. Jeg jukset og sa jeg jukset og jukset for at jeg skulle vinne. Og så kommer du bare og tøyser sånn. Du vet at vi bare spiller på lek. Dette ureferdig dette her. Da vil mamma aldri spille vri åtte med deg. Men når du så barnslig. Skal vi spille kort om lommepenger, eller? Nei.